Vi driver Asitec AS, som utvikler hjelpemidler for eldre. Og i fjor på den tiden her, så gjennomførte vi en crowdfunding-runde. Og endte opp med, vi fikk jo 600 000 i løpet av en kveld. Og så endte vi opp med å få til sammen 1,1 million i tilbud gjennom crowdfunding. Og så har vi fått med oss investorer i tillegg til crowdfundingen, som jeg kommer tilbake til senere. Det jeg skal snakke om, siden jeg gründer, så kan jeg ikke dy meg. Jeg må snakke om det jeg og vi holder på med, Asistep, oppstarten min, som jeg var med på å starte for litt over 3 år siden. Så skal jeg snakke litt generelt om crowdfunding. Jeg regner med at de fleste her kjenner til crowdfunding, eller folkefinansiering, som vi kaller det på norsk. Men jeg skal fortelle litt generelt om det. Jeg skal fortelle om hvordan vi gjennomførte crowdfundingen, og hva som har årsaken, og hva som har skjedd etter vi gjennomførte crowdfundingen. Og så skal jeg prøve å gi noen tips til hvordan man lykkes med crowdfunding. Men her er det omtrent like mange fasiter som det finnes mennesker i verden. Først om det vi holder på med. Vi startet for 3 år siden med å se på problemet med at folk faller i trapp. Hvert år så er det 30 000 nordmenn som skader seg av å falle i trapp. Og det er 50 personer som dør av å falle i trapp. Og de aller fleste av de er eldre. Og Norsk institutt for by- og regionsforskning har regnet ut at fall i trapp koster det norske samfunnet 25 milliarder kroner årlig. Men det er jo ikke et umulig problem å løse. Vi løser det på den enkle måten her. Når det er vanskelig for folk å gå i trappa, skal de slutte å gjøre det. Så man får sånne installasjoner som den trappeisen dere ser bak meg. Eller vi får folk til å flytte hjemmefra når trappa blir et problem. På den måten, så dette er et stort inngrep i livet til den enkelte. Som er noe man utsetter å gjøre i det lengste. Kanskje utsetter man å flytte hjemmefra så lenge at man har falt i trappa i mellomtiden. Og i tillegg så slutter man å bruke trappa, som er den beste treningsmuligheten du har i hjemmet ditt. For hvert eneste trinn du tar i trappa, så løfter du hele kroppen med ett ben. Det er fantastisk bra trening for eldre og bevegelseshemmede. Så derfor lager vi en tilbake. Asistep. Kan dere få den videoen til å snurre? Kanskje dere ikke får det. Men da går jeg videre. Da lager vi Asistep, som består rett og slett av gelender langs trappa, koblet til et håndtak, som man kan skyve foran seg og få en rullatorlignende støtte når man går opp og ned trappa selv. På den måten skal vi hjelpe folk til både å holde seg trygg i sitt eget hjem, og i tillegg ikke bli offentlig fabrikerte funksjonshemmede, og ikke bli dyttet inn i en passiv tilstand, hvor man ender opp med å bli avhengig av hjelp. Så det er det vi gjør. Vi gir brukerne våre trygghet, aktivitet, og på en diskret måte som ikke ser ut som en gigantisk innretning, som den trappeheisen jeg viser dere i sted. Det jeg skal snakke om nå, det er crowdfunding. Og før jeg gikk på scenen her, så spurte jeg Twitter, hva skal jeg fortelle folk om crowdfunding? Og da fikk jeg et innspill fra en som heter Bård Amundsen, som er kommunikasjonssjef i Advokatforeningen. Du er ikke her, eller? Nei, han er sikkert et helt annet sted. Men han sa at crowdfunding, det er offentlig finansiering uten staten. Og det er en veldig god definisjon av hva crowdfunding er. Man putter ut offentlig et prosjekt eller noe man vil gjennomføre, og så får man offentligheten til å investere. Cirka på den måten som jeg har laget på skjema her. Altså, bedriften eller prosjektet, i vårt tilfelle så var det jo bedriften min, setter man ut på en eller annen sånn offentlig plattform eller markedsplass, og så får man veldig mange personer til å investere, kanskje veldig lite, kanskje litt mer, for å få dette prosjektet i gang. Og crowdfunding, det er noe man gjør før et prosjekt er satt i gang. Altså, man forteller ikke til en menneskemengde at jeg brukte masse penger på dette prosjektet her, kan jeg få betalt tilbake? Men det er mer, jeg vil gjennomføre dette prosjektet i fremtiden. Vil dere være med meg på å få det gjennom? Plattformen kan for eksempel være Kickstarter, men TV-aksjonen som har vært år, det er en donasjonsbasert crowdfunding. Det kjenner dere veldig godt til. Der er plattformen NRK TV. Men ja. Det er flere måter man kan få
penger på. Stort sett det som gjelder for en oppstartsbedrift som jeg med i, så det belønninger som man gir til de som investerer. Det kan jeg komme mer tilbake til senere, hva det kan gå i. Eller man selger aksjer i oppstarten, og det var det vi Asistep gjorde. Vi solgte aksjer i oppstarten vår til en stor mengde investorer. Og så finnes det også donasjoner som jeg snakket om, og lån som kanskje på vei opp, men som antagelig ikke aktuelle for oppstartsbedrifter. Det et antall forskjellige plattformer som interessant for oss i Norge. Den viktigste, som kanskje mange av dere har hørt om, opp med en hånd de som har hørt om Kickstarter. Ja, veldig mange. De lanserte jo akkurat nå i fjor høst i Skandinavia og Irland, så nå det faktisk mulig for norske prosjekter uten at man må begynne å få et amerikansk statsborgerskap og faktisk lansere produktene sine på Kickstarter og få investeringer gjennom Kickstarter. Indiegogo.com en annen global plattform. De jobber mye bredere enn Kickstarter. Kickstarter stort sett gadgets og dingser som du vil få laget. Som for eksempel smartklokken Pebble, som ble lansert for 3 år siden på, på Kickstarter, og fikk inn 10 millioner dollar gjennom crowdfunding. Indiegogo.com, mye bredere, kan også gjelde kultur og bistand. Disse to driver belønningsbasert crowdfunding. Det vi gjorde var å kjøre en eierandelbasert crowdfunding, equity-based crowdfunding. Det gjorde vi på fundedbyme.com, som en svensk nettside, hvor du kan legge ut en forespørsel til investorer om at jeg lurer på å selge noen andeler i selskapet mitt. Vil dere være med? Og så har vi også noen norske plattformer, og de holder på med stort sett andre ting enn oppstartsvirksomheter. Du har bidra.no, som mye på frivillighet, og så har du newjelly.com, som finansierer bøker. For eksempel den siste CD-en til Kings of Convenience ble crowdfundet på newjelly.com. Så hopper vi videre fra plattformer til å se på hva slags type belønninger man får gjennom en crowdfunding. Det kan være hva som helst. Jeg skal komme tilbake med et litt artig eksempel på det etterpå. Men ting som for eksempel faneffekter, og det mest vanlige for eksempel på Kickstarter, forhåndssalg av produktet. Altså du selger produktet før du har laget det. Selg det skinnet før bjørnen har skutt. Du kan selge distributørrettigheter. Det det flere som har gjort, og med suksess. Du kan selge muligheten til å påvirke for eksempel fargen på en del av produktet. Eller kanskje du kan få inn noen spesielle detaljer her og der for å gjøre produktet tilpasset deg. Da vil du kanskje investere masse for å gjøre det. Eller du kan selge noe som enkelt som en medlemskap i en produktklubb. Kanskje man betaler $5, og så man med i en produktklubb som egentlig bare betyr at du får nyhetsbrev her og der. Et veldig artig eksempel, det disse gutta som undergrunnsfilmskapere. De skulle lage en zombiefilm, de. Og det her i Australia. Og den belønningen som de solgte ut for, det var en fantastisk bra belønning som ga dem så mye. For 100 australiske dollar så hadde du muligheten til å bli sminket som en zombie, og du hadde muligheten til å være statist i filmen. Så på den måten, filmskapere som vanligvis har problemer med å få tak i statister, de har problemer med å få tak i penger, og de har også problemer med å markedsføre. Og selvfølgelig, hvis jeg zombie i en film som mulig å se for andre, så vil jeg jo fortelle vennene mine om det. Så de fikk så mye med på å kjøpe i den crowdfundingen, som et veldig godt eksempel på hva man kan gjøre. Så skal jeg hoppe over til vår historie om crowdfunding, som startet februar i fjor, med at vi skjønte at vi trengte mer penger for å kunne gjennomføre den første produksjonsrunden vår. Vi skjønte at vi måtte finne investorer. Og det vi skjønte etter hvert, det var at det ikke var veldig lett å finne disse potensielle investorene. Vi spurte alle vi kjente. Vi sjekket opp på skattelistene i Trondheim, hvem rike, og begynte fra toppen av lista og ringte. Men stort sett så var det vanskelig å finne riktige investorer, og de investorene vi var i møte med, de satt på gjerdet og tenkte, dette ser bra ut, men kanskje jeg skal vente en liten stund.
Så da fikk vi gjennom Teknoport muligheten til å være med på deres live crowdfunding experience. Og da satte vi opp en sånn nettside med crowdfunding. Vi lagde en film med hjelp av noen dyktige filmstudenter på Høgskolen i Nord-Trøndelag. Vi skrev en beskrivelse som hovedsakelig var på norsk, for vi skjønte jo ikke, vi trodde at stort sett nordmenn ville investere i det her, hvem andre skulle ha hatt lyst til å gjøre det. Og vi hadde et mål om kanskje hvis vi får en kvart million kroner, så kan vi gå tilbake til de samme investorene og si «Hei, vi har fått noen penger, vi har i hvert fall vist at andre har tro på det her, vil du være med nå?» Så det gjorde vi, og vi lanserte i starten av april i fjor. Og allerede de første dagene så fikk vi flere mailer fra folk som lurte på om de skulle investere. Vi sendte ut forretningsplanen vår til en del av disse. Og bare etter et par dager, så plutselig hadde vi fått inn 250 000 kroner fra én enkelt investor. En tysker som bosatt i Sverige og som hadde foreldre som hadde akkurat dette problemet, og han kjente til det så godt. Han ville være med og jobbe for oss og bli vår svenske avdeling. En fantastisk start på crowdfundingen. Og så hadde vi dette live-arrangementet gjennom Teknoport på Samfunnet her i Trondheim, hvor vi klarte å hente inn en god del ekstra, både under arrangementet og i dagene etterpå. Og så til slutt så gjorde vi en liten markedsføringsinnsats mot de som allerede hadde fulgt oss i noen år og kjente til oss. Så basert på det at vi tok kontakt med de samme menneskene, så fikk vi en god del mer enn det vi noen gang hadde håpet på. Så vi endte opp med å få tilbud om å selge aksjer for 1,1 million kroner. Men det som var veldig spennende som skjedde også i etterkant, var at et nytt fond i Nord-Trøndelag, Tidligfasefondet, som er tilknyttet av Kunnskapsparken i Steinkjær, de hadde vi snakket med før vi begynte crowdfunding. Men når vi kom tilbake til de etterpå, så skjønte jeg at ok, de hadde en veldig bra plan da de kom til oss første gangen, og nå har de faktisk vært ute og vist at andre også syntes de hadde en veldig bra plan. Så da ble de med og gikk inn som investorer. Og vi endte opp med, vi gjorde en crowdfunding, vi fikk tilbud om investeringer fra rundt 44 investorer, men vi endte opp med å velge 8 av de største og viktigste investorene. Vi kunne egentlig håndplukke personer som vi mente satt i viktige stillinger, som kunne være med og bli deleier i selskapet vårt. Og så måtte vi få fikset en aksjonæravtale med disse investorene, som sikret at investorene også var med på lasset. Og det vi jobber med nå, det er å få best mulig kommunikasjon mellom oss og investorene våre, for å lykkes i fremtiden. Og så, det siste jeg skal ta opp er, hvordan er det man lykkes med crowdfunding? Og jeg er litt ydmyk for det spørsmålet her. Fordi vi fikk det til, men vi vet ikke helt hvorfor. Men jeg skal prøve å komme med noen tanker. Og så er det opp til dere å gjøre dere enda flere tanker for å kanskje komme opp med den ultimate oppskriften. Det finnes jo ingen oppskrift. Men dette er et annet eksempel som ble crowdfundet nå i høst, som heter Future Home. Opp med en hånd, de som kjenner til Future Home. Det er noen her som kjenner til det. Det er et smarthussystem som er utviklet i Stavanger, hvor du kan, ved hjelp av en app, så kan du styre lysene eller persiennene hjemmet ditt fra mobilen. Veldig, veldig bra system utviklet av unge folk i Stavanger. Og det de gjorde for å få, de fikk utrolig mye investeringer bare den siste dagen av kampanjen sin. De dro rundt dem og hadde stands rundt omkring i Stavanger og fortalte til vilt fremmede folk på gaten som de møtte. Vi har et veldig spennende produkt. Det er utviklet i Stavanger. Du kan få det hvis du er med og investerer. Og da var det de solgte produkter for sånn, ja, 5000 kroner eller noe sånt til mange kunder. Og over 50% av investeringene de fikk de gjennom nettopp å stå på stand i Stavanger og vise frem det de håpet med. Og de fikk også med en god del distributører som betalte mye penger for å få lov til å være distributører. Og det tenker jeg når jeg gründer selv, at det å få med distributører på den måten, det er en veldig, veldig fin måte å gjøre det på. I tillegg så hadde jeg en sånn artig gimmick hvor du kunne gå inn på nettsiden og så kunne du styre kontoret deres, som er til venstre her, dere ser det kanskje ikke.
men du kunne styre kontoret deres og lysene og persiennene. Det lekte jeg meg med. Det var et par dager etter at crowdfundingen egentlig var stengt, så da tror jeg de skrudde av hele systemet når jeg kjørte persiennene liksom opp og ned og sånn. Men tre hovedregler jeg har lyst til å gi dere for å lykkes med crowdfunding. Det nummer en. De menneskene som kanskje vil investere i en crowdfunding-oppstart, det ikke de menneskene som trenger de mest rasjonelle argumentene. Det innovatørene. Det de som kjøper på en følelse. Det de som kjøper på instinkt, på magefølelse. Så man må bygge en eller annen slags følelsesmessig dimensjon. Produktet vårt har den følelsesmessige dimensjonen. Det mange som har besteforeldre, tanter, foreldre som sliter med å gå i trapp. Og Future Home klarte å lage den følelsesmessige dimensjonen fordi de klarte å knytte det opp til Stavanger. Vi holder på med teknologi som noe annet enn olje i Stavanger. Det veldig viktig å ha stålkontroll på markedsføring. Og crowdfundet egentlig bare å starte salget mye tidligere enn du ellers ville gjort. Og forberede en markedsføringsplan. Det hadde ikke vi. Men vi lyktes kanskje litt fordi vi hadde litt flaks, og fordi vi rett og slett hadde et for godt tilbud til de som har investert i oss, tror vi da. Og en tommelfingerregel som jeg har hørt fra andre at ca. 30% av investeringene bør komme fra ditt eget nettverk, det vil si tidlige investeringer som kan overbevise andre når de ser at det andre som har investert, kan overbevise ukjente personer om at de også skal være med å investere. Dette kanskje et av de viktigste spørsmålene for crowdfunding. Hva om vi mislykkes? Kommer helt til slutt. Hva om vi mislykkes med crowdfundingen? Det en ærlig sak. Rundt 4 av 5 kampanjer mislykkes. Altså, de klarer ikke å hente de pengene de søkte i starten. Men det jeg har lyst til å si da, det at dette her et tidlig forsøk på salg. Du selger før du har kastet inn alle millionene. Du selger før du har investorer som skriker på deg. Og den læringen, den gull verdt. Du vil heller lære å selge før du har brukt opp alle pengene dine, enn når du sitter der og virkelig i saksa. Da har du muligheten til å selge. Du har muligheten til å gjøre endringer til når du egentlig skal ut og selge fysiske produkter etter din. Og det vil du heller gjøre før enn senere. Så oppsummert. Prøv crowdfunding. Planlegg markedsføring og videre utvikling i forkant. Og appeller til følelsene til folk. Så kan det kanskje ende opp, sånn som vi gjorde, installerte vårt første produkt forrige uke i Steinkjær, med god hjelp fra Kunnskapsparken i Steinkjær. Og så ønsker jeg dere en riktig god dag videre.